哎，咱们。终于搞明。So snoot the atlas across the mass. And get his pen. Who was so daily get out the oven? What on the queen dronningen. Når vi ender liksom her over kinn imot kinn. Men når vi våkner opp om morgenen, så var du ikke i leiligheten din. Det er folk. Akkurat når han forsvant også, yes. Så den var faen med fin, altså. Gutt. Han der. Ja, bra. Få den opp. Kjempebra. Nydelig fisk. Gratulerer. Fisk. Dette her er faen, og på flyger altså, og jeg er ikke sånn her utpreget flygfisker. Ja, men det er kjempemoro.
Så... Det er helt bra. Helt sjukt. Helt vanvittig bra. Nå må jeg vega. Jeg må jeg vega. Du Espen? Ja? Har du sett noen mygg her? Nei, det ikke mygg her. Nei, det hørte jeg jo. Jeg har ikke sett noe heller. Nei, jeg ser ingenting. Ja. Det bare svart her. Sånn ser det altså en fornøydig mann med en veldig, fin røye. Fin røye, skal vi. Ja. Ja, den er 2,5. Kanskje. Ja, to, en han. Tre. En han. Ja. Jævlig, faen fin røye. Du er litt fin du også, Agnar. Let's go.